Steinar Opstad leser to dikt uten tittel. Alfabet og dager flyter sammen i vannet jeg bruker til å vaske bort brødres smiger, og de synger Du skal holde slekta rein, for den er hellig, hellig. Du skal trå fram i den hvite kjolen, i den hvite kjolen. Teksten blir til på tungene, og utenfor står en tynn gutt og ser en annen vei, men teksten innhenter ham. Teksten han begynner, først å skrive, så å lese, så å skrive, og mumle ureint og degge og kleise.